Hei, velkommen til Økonominyheten i dag og besøk av Kim Evjent. Han analysesjef i Argo Security, som skal være med oss i store deler av sendingen og bidra med sitt syn på det som skjer i aksjemarkedet. Så blir det som vanlig teknisk analyse. Aksjene, det er noe vi skal se nærmere på i dag, er REC og Aker Solutions. Aller først skal vi til Oslo Børs, og der kan vi vel slå fast at utviklingen ikke er veldig god i dag, Trygve. Nei, vi har en veldig dårlig dag, og hovedindeksen er ned mer enn 2%. 2,3-2,4% da jeg gikk ned i studio, og den har vært ned hele dagen. Og det er ganske mange stygge fall også. Vi har Statoil da ned mer enn over 2%, og vi har PGS, som er et seismikkselskap, som er ned 7%. Konkurrenten TGS er også ned 7%, og Yara 3-4%, og Norsk Hydro 3%. Og det er liksom de aksjene med høyest omsetning, så det er et veldig stygt fall for aksjer hvor det er liksom et stort volym også. Det er også andre aksjer som er ned 2% og så videre. Det er rødt over hele linja for de store aksjene. Også Sidil, som jeg har vært mye inn på nesten hver eneste dag. Som vi tror kommer til å tjene masse penger, og som alle vil inn i plutselig. Men også ned 2% i dag. Så i dag har vi på en måte fått en veldig dårlig børsdag, og det samme ser vi i Europa. Det er ned mellom 1-2% der også. Og så kan man spørre, hvorfor er det slik? Hvorfor faller børsen plutselig over 2%? Og jeg tror det er to faktorer. Det ene er det at de kinesiske børsene i natt falt rundt 3-4%. Det ga et veldig dårlig signal. Altså, hvorfor faller de? Jo, fordi det er som vi har snakket om i tidligere programmer, at man regner med at det blir innstramninger i Kina. Høyere rente, lånebegrensninger, mindre penger til boligmarkedet. Helt at prisstigningen er for høy, inflasjonen kan øke, rentene må ytterligere opp og sånn. Det kom i Kina, og det var ikke noe good news. Og så var USA som pluss minus null i går. Og så har vi sett da, og det tror jeg, så det var en ene ting, altså, mulighet for en lavere vekst, sterkere innstramming i Kina, pluss uroen i Irland, som fremdeles tyngre Europa og valutamarkedene. Og så på toppen av det så har vi da sett at oljeprisen har faktisk svekket seg mellom en dollar og halvannen dollar, slik at vi nå ser at lettoljen ligger rundt på 83,5 dollar, og at brentoljen ligger rundt 85,5 dollar. Og det er på en måte et såpass stort fall at markedet har tenkt at dette ser jammen ikke bra ut hvis dette fortsetter å falle, oljeprisen, i motsetning til noen som sier at det kommer til å stige voldsomt om 2 eller 3 år. Men de som holder seg til de kommende 3 og 6 månedene er bekymret over at den kan falle mer. Og jeg tror at det er årsaken, jeg sier tror, at det er årsaken til at norske kronen svekker seg ganske betydelig. Så nå har jo dollaren passert 6,02 og euroen 8 kroner og 18 øre. Så at krona svekker seg, og det er fordi at kanskje ser man at ja, svakere oljepris er ikke så bra for norsk økonomi. Så svekker utlandet seg, og så er det usikkerhet. Summen av dette er at vi har en veldig dårlig dag på Oslo Børs i dag, og det er liksom ikke noe unntak heller. Det er bare ned. Mm. Kim, noe du vil legge til på hva som har preget nyhetsbildet i dag? Nei, det gjelder veldig mye analysen din, og men jeg tror det markedet gjør at nok en gang overreagerer litt på det som skjer i Kina, for at vi har veldig lett for å se på Kina som på mange måter analyserer vestlige markeder, og se på det som et lånefinansiert marked, og at hvis renten kommer så er det svartedauden og alt skal ned. Er det ikke det? Nei, ikke Kina. Jeg kan huske på at det er et land hvor du har en sparerate på 30-40%, hvor folk ikke har brukt boligen som minibank, som det vi har gjort i Vesten de siste 7-8 årene, særlig etter at Flexlån kom inn. Så at kinesisk konsum, det er drevet av inntekter og ikke av lån. Så det er veldig farlig å bruke akkurat sånn vestlig tankegang på å analysere kinesisk økonomi. Kina er fortsatt i gang med et kjempeprosjekt som er å gå fra å være et jordbrukssamfunn til å være et industriland. Og det kommer til å fordre massive investeringer fremover. Jeg har sett gang på gang at man har gjort sånne småjusteringer. Setter opp renten litt som fortsatt er veldig lav hvis man ser realrenten i Kina. Så er den fortsatt omtrent negativ. Så jeg er ikke så veldig bekymret for det, men det er sånn som lager mye støy i markedene med jevne mellomrom. Og vi ser at det er kinesiske fastlandsbørsen som har falt. Selv Hongkong-børsen var egentlig ganske moderat i forhold i dag til det. Så jeg tror det er mye hot money som er inne i kinesiske børsen som lager store svingninger der. Og så er stemningen litt surt etter et litt mislykket G20-møte, og folk er bekymret for proteksjonisme, valutakrig og så videre. Og derfor er det lett å sånn fyre i gang en sånn nedgang. Det er sånn typisk risk off trade. Dollaren går opp, aksjer faller, råvarer faller. Og det kan vare noen dager til. Er det uroen rundt Kina som gjør at vi ser at det faller ekstra i råvaresektoren i dag? Da vi ser blant annet på Wall Street, det er energiaksjene som leder an nedturen så langt i dag. Ja, det henger ofte veldig der sammen. Og grunnen til det er jo rett og slett at kjøper man en bil i Kina, så betyr det at det er en ny bil som kommer til på veien.
sånn at veksten i Kina betyr veldig mye for råvareetterspørselen, mens kan si Vesten, veksten I USA og Europa betyr mye mindre for råvareetterspørselen, for vi etterspør helt andre ting. Trygve nevnte PGS som en av aksjene som faller kraftig I dag. Har vi noen god forklaring på det? Altså, de gjør en emisjon på 1,6 milliarder kroner på 83 kroner per aksje, men aksjen faller jo betydelig mer. Ja, det har nok det flere ting. Det ene at PGS en høybeta-aksje, med andre ord det en aksje som har en tendens til å svinge mer I markedet på en vanlig dag. Og når de I tillegg da sier at de skal investere I to nye båter, med andre ord putte mer penger på bordet I en periode hvor folk litt mer nervøse, og I tillegg også på grunn av at de må gjøre en emisjon for å betale til utbytte, så det en sum som aksjemarkedet reagerer litt surt på. Ja, og så det jo, det sagt, da jeg kan ikke det sånn I detalj, men det sagt at det overkapasitet I det markedet for den altså, type båter som de har, skip som man driver og samler sånn seismikkdata på. Hvis det en overkapasitet, det ikke sikker, men altså hvis det det, det har på en måte presset kursen litt grann, og så kommer den der meldingen som skal bygge da et par nye to superskip, da, som koster 250 eller 200 dollar, millioner dollar per stykke eller sånn da, så klart at markedet liker jo ikke det, og da, det så det ville dratt den aksjen ned uansett, tror jeg, og så måtte de gå litt ned I kursen for å få på emisjonen sin på plass. Og da kobler man det sammen med et svakere oljepris og et svakere, en svakere interesse for energi og råvarer, så får den aksjen seg en smell, og da beta-verdien høy, så da blir smellen ekstra stor. Og vi ser også på konkurrenten TGS, som også da har fått en smell av samme type. Så det, og så andre poenget til Kim, da, at man går og gjør en emisjon, altså henter inn penger, og så skal man bruke det til å betale utbytte igjen. Ja, det høres veldig ulogisk ut, det har jeg ikke sett så nøye på, men, men de hadde fått problemer med å plassere emisjonen til den kursen de opprinnelig ville og gikk litt ned, og så det overkapasitet. Og hvis altså, oljeprisen skulle falle betydelig, nå det diskusjoner om det, og det kan vi holde på med hver dag, om oljeprisen skal veldig mye opp, eller om den skal falle ned, så en analytiker I utlandet I dag som sa det at han mente at oljeprisen egentlig ut fra fundamentale forhold burde ned mot 60 dollar på fat. Det synes jeg ganske langt, men det viser spennvidden I hva folk tror. Og skulle man få et fall I oljeprisen, så det klart at da faller PGS og TGS, og da faller Sidril, og da faller alle oljerelaterte aksjer nedover. For da blir det mindre å gjøre for alle. Så inn som I oljeservice-sektoren. Men det vi har sett før at disse endringene I oljeprisen veldig volatile, så du kan se en oppgang I morgen, og så plutselig Sidril opp igjen, og så PGS opp igjen, og så Statoil plutselig opp en halv prosent eller 1%, I stedet for at det ned 2,3% I dag. Så dette svinger veldig. Så det som skjer nå står og faller egentlig på et par ting. Det ene Kina, det man, bør man kanskje ikke være så redd. Men det klart at får vi en kollaps I Irland, altså at statsgjelden ikke kan betjenes, og bankene går over ende, og de skal ha en nye pakke på 3, 4 eller 500 milliarder kroner til Irland, og så får vi problemer I Spania. Spansk økonomi mye større enn disse andre landene enn det vi tror. Så det masse uro I Europa, og på en måte, I dette her nå så blir krona dratt ned. Krona blir dratt ned, og dollaren opp, og euroen øker, og altså, krona ser svak ut I øyeblikk, og vi et sånn råvareland. Aluminium går ned, ikke sant? Hydro faller, og Statoil faller. Vi råvare I energi, og det, da får vi en smell hvis verden ser usikker ut. Sånn det akkurat I dag.